Da vil vi si velmøtt igjen denne søndagen, og fortsette ifra det vi avsluttet med i forrige tale. Vi er i Matteus evangeliet i kapittel 24. Vi hører litt grann om Jesu gjenkomst, og det som skal skje før han kommer igjen, at vi kunne peke på enkelte trekk i folkeliv og i menighetsliv, hva som skal skje og vi skal forvente, før Herren Jesus kommer. Og da blir vi opp i kapittel 24, og så skal vi lese fortsatt noen vers. Vi leste til vers 4 sist, så fortsetter vi med vers 5 og så videre. For mange skal komme i mitt navn og si, jeg er Messias, og de skal føre mange vill. Dere vil høre om kriger og rykter om krig, se til at dere ikke lar dere skremme. For alt dette må skje, men ennå er ikke enden kommet. Folk skal reise seg mot folk, rike mot rike. Det skal bli hunger og jordskjelv både her og der. Men alt dette er begynnelsen på fødselsveene. Da skal de overgi dere til trengsel og slå dere i hel. Og dere skal hates av alle folkeslag for mitt navns skyld. Mange skal da falle fra, og de skal angi hverandre og hate hverandre. Mange falske profeter skal stå fram, og de skal føre mange vill. Og fordi lovløsheten tar overhånd, skal kjærligheten bli kald hos de fleste. Men den som holder ut til enden, han skal bli frelst, og dette evangeliet om riket skal bli forkynt over hele jorden til et vitnesbyrd for alle folk. Så skal enden komme. Det vi får lov til å høre her, det er alvorsord. Det er Jesus som taler dette til oss for å peke på at det er en alvorlig situasjon når tiden før Herren kommer igjen. At vi skal gjennomleve farer og villfarelse med tegn og under og forskjellig. Vi skal prøve å peke litt på dette. Men bare for å si det som Jesus sier her, at alt dette, det er bare begynnelsen på fødselsveene. Bibelen forkynner at det kommer tegn. Tegn i folkelivet, tegn i forsamlings- og menighetslivet, og tegn ute i naturen. Blant annet. Det betyr at det, i folkelivet så tar det med seg forfølgelse. Det blir det totalitære i samfunnet som kommer til å styre. Det blir ikke noe demokratisk tilpasset. Og det blir rykter, mediene som presenterer meldinger som kommer inn, og rykter om det ene og det andre. Det blir lovløshet. Det blir vold og overfall, krenking av mennesker, overgrep. Det blir tyveri og mord og økonomisk vinning som de søker, tross hva andre måtte trenge. Lovløsheten, det er vel kanskje noe av det vanskelige som vi møter her, det er det lovløse samfunn. I menigheten så blir det villfarelse. Den kristne forsamlingen blir splittet, det blir partier, og det blir de som gjerne forvrenger Guds ord, en fri holdning til Guds lover og bud og ordninger, moralsk forfall som blir akseptert også i menighetslivet, verdslige holdninger og livsstil. Ja, en fare for et fall eller et forfall i samfunnet og til og med et frafall. Peters brev taler om falske profeter i menigheten. Det er også noe som vi skal tenke på, at det der kommer inn i de enkelte lokale menigheter noen som lurer inn falske lærdommer. Derfor er det viktig for oss at vi kjenner hva Bibelen har sagt om disse tingene.
At det der står frem falske profeter i folket, det er også en del av tegnene i tiden fremover. Det skal vi prøve å legge merke til. Også i naturen blir det tegn som store jordskjelv, som hunger og pest, naturkatastrofer og ellers vanskelige ting. Så er det ikke tvil om at det også Israel er et tegn i tiden. Opprettelsen av staten Israel i 1948 førte til umiddelbare reaksjoner fra de arabiske samfunnene. Dette evangeliet sier Jesus litt om. Det skal også bli forkynt. Så her skjer det ting samtidig i litt forskjellige kategorier. I at Herren førte Israels folk tilbake igjen til et land, og verdens samfunn aksepterte at Israel skulle få ha sitt eget land for jøder, så er det blitt anfektet mange ganger senere at det kunne jo ikke være sånn. Men Herren kommer til å våke over både sitt ord og de holdninger som du og jeg og samfunnet bærer i forhold til Israel. Og så er det ikke tvil om at det blir og er og har vært en misjonstid. Tenk bare de siste 200-300 år, så har vært preget av misjon til alle og mange folkeslag og grupper. Har engasjert store folkegrupper i vårt eget land til å være med og sende evangeliet ut til folkeslagene. Og det er noe av dette som også er et tegn, sier Jesus til her, at det skal være en klar forkynnelse. Dette evangeliet skal, om riket skal bli forkynt over hele jorden. Og det er til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Så her får jeg og du noe å tenke på, noe som er byggende og oppbyggende, det er å forkynne evangeliet. I en tid som er vanskelig i mange land å komme inn med evangelisk arbeid, så er det i alle fall Guds vilje at også disse skal nås med evangeliet. Så når endetiden kommer, så er dette et klart tegn. Så sier Johannes evangeliet litt grann om du og meg i vårt fortrolige liv med Jesus. Der står i kapittel 10 at mine får hører min røst. Jeg kjenner dem, og de følger meg. Det har alltid vært et tegn på troen og den levende tro at en kommer til å bli en etterfølger av Jesus. Søke hans vilje og gjøre det som han vil. Og Jesus svarer på det, jeg gir dem evig liv. De skal aldri i evighet gå fortapt. Ingen skal rive dem ut av min hånd. Og min far som har gitt meg dem er større enn alle. Og ingen kan rive dem ut av min fars hånd. Ja, sier Jesus, jeg og Faderen er ett. Og når vi ser på dette, jeg gir dem evig liv. De skal aldri i evighet gå fortapt. Så er det et klart uttrykk for at Jesus vil sørge for deg og meg. Han vil føre deg og meg på sine veier, og vi skal få plass i himmelens rike. Det er det store løftet. Midt i endetidens kaos, skremsler, uro og uorden, når mennesker vil få gå i angst, også da vil Herren ta seg av sine. Lukas i kapittel 21 sier det på denne måten, det skal vise seg tegn i sol og måne og stjerner, og på jorden skal folkene bli grepet av angst og fortvilelse, står det. Så vi snakker om en tid som kan bli veldig vanskelig for de fleste av oss, og da er det viktig for oss å ta vare på de ord som Jesus har gitt oss, at han ikke vil slippe oss og ikke vil forlate oss. Frelsesverket som Jesus gjorde er hovedsaken i dette. Jesu liv, død, korsfestelse, oppstandelse og himmelfart er alt uttrykk for den omsorg Gud gir deg og meg. Og Gud vil føre deg og meg på sine veier,
og han vil også gi oss råd underveis så vi kan følge han. Der står om mennesker som faller i avmakt av redsel og gru for det som skal komme over jorden, for himmelenes krefter skal rokkes. Da skal de se menneskesønnen komme i skyen med kraft og stor herlighet. Og når dette begynner å skje, løft hodet. Se, deres forløsning, den stunder til. Den kommer og er nær. Så vil altså Herren føre oss hjem til himmelen. Det vil han sørge for. Han skal finne deg som tror på han. Om du er på den mest øde og bortkomne plass, så vil Herren finne deg. Og han har lovt, han skal ikke forlate deg, ikke slippe deg, ikke gå ifra deg. Ja, der står til og med det hos profeten Jesajas i kapittel 58, vers 11. Herren skal lede deg hele tiden. Han skal mette deg midt i ødemarken. Og dine ben skal han styrke. Du skal bli som en vannrik hage, som et kildevel der vannet aldri svikter. Så talte Jesus om dette, ikke for å skremme oss, men for å forberede oss. Og jeg synes det er så godt til slutt å lese et vers her i vår tekst. Han skal sende ut sine engler med veldig basunklang, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra himmelenes ene ende til den andre. Så se for deg det, at der du er, der skal Herren finne deg. Og da skal han ta imot deg som tror på ham. Han skal styrke deg, og han skal bære deg hjem til sitt rike, himmelenes rike. Så vil vi bare si hverandre, ønske Guds signing og Guds veiledning på veien videre. Amen. Å, store Gud, når jeg i undring aner hva du har skapt i verden ved ditt ord, ser universet med de mange baner, og vet alt liv oppholdes ved ditt bord. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. O store Gud, o store Gud. Da bryter lovsang ifra sjelen. O store Gud, o store Gud.
sa til slutt, hver tid en slør må falle, og troens mål er nådd, sa jeg for se. Vil evighetens klokker sjelen kalle, for tronen med